heter Morgan. Selv om vi har lærjakker og liker å leke tøffe, så vil vi egentlig ha fiolinmusikk, fugler og myter. Belgierne har muligens en klokketro på unge artister. Vi husker Sandra Kim i Bergen i 1986. Hun var vel ikke mer enn 13 år gammel. Og Morgan, hvis egentlig navnet er Ingrid Simonis fra Liège, er bare 16 år og kveldens yngste deltaker. Hun traff tekstforfatteren Anne-Marie Gaspard og komponisten Claude Barzotti for et år siden. De har allerede hatt en stor hit som brakte henne til topps på de belgiske listene. Og nå håper hun altså på like fin plassering i kveld. Vi vil ha fioliner.